Du kan ingenting om fotball i Oslo gamlelagene, merker jeg. Det er så synd at ikke NRK er journalister som kan historien. Nei, det er bare de færreste som kan cuphistorien til Sagene. For det har vært stille siden 1963, da laget sensasjonelt slo seriemester Brann ut av cupen. Nå er de tilbake, mot erkefienden, selveste direktørklubben Lyn. Sagene, ikke sant? Arbeiderklubb. Her var det fabrikkarbeidere som spilte. Folk som laget papp, spiker, bøtter, spann, nagler, maling, mugg, flass og snerk og fyll og fanteri. Og så var det Lyn. Lyn, det var jo funksjonærklubben, det var jo direktørene, det var sjefene, ikke sant? Og disse hatet hverandre som pesten! Sagene! Ja! Sagene! Ja! Sagene er på mange måter en helt vanlig norsk tredje divisjonsklubb, men draktene røper hvor de kommer ifra. I alle fall så var det så mye møkk på Sagene, så møkka satte seg jo i draktene i rimer av møkk og mugg. Og dritt og faenskap og aske og jævelskap. Så folk kom på kampen, så var det striper nedover. Ja, for Sagene er et gammelt arbeiderstrøk ved Akerselva i Oslo. Fotballen har utviklet seg, men patriotismen er like sterk. Er du Sagene, gutt, så spill ballen ifra senteren og ut til venstre half. Og tilbake til høyre gnukke. Altså, det var ikke wing og back den gangen. Det var half, gnukk, tikk og pakk. Het de forskjellige spillerne på banen. Nå venter Lyn cupmesterne fra 1967 og 68 på andre siden. Heldigvis skal de spille med en annen ball enn hva som var tilfellet på den tid. Det var en tjukk liten tass. Ballen som han ble kalt var kledd i lær, som folk dunket til. Så skrek han som en gris. Men han var jo Sagene-gutt selv. Så ofte så tuslet jo ballen inn i målet til Lyn, da vet du. Og så ble dommeren forbannet. For han var Lyn-gutt. Han var korrupt som faen. Så er så synd. Og skam at det ikke er mer kunnskap blant sportsjournalister i dag. Det vil jeg bare lage til å ha sagt. Ellers så vil jeg takke for intervjuet.